Et annet ord jeg trenger hjelp av deg til å forstå, det Kruger-Dunning-effekten. Ja, det handler rett og slett om at for de aller fleste av oss, så er vi ikke helt sikre på hva vi kan og ikke kan, eller hva vi forstår og ikke forstår. Og Kruger-Dunning-effekten, det stammer fra et eksperiment som ble gjennomført, der studenter først ble, som fikk en presentert en bestemt oppgave, de ble først spurt om de trodde de ville klare, at de hadde ferdigheter til å gjennomføre den oppgaven, som var en oppgave i logikk. Og dernest gjennomførte de oppgaven, og så ble de spurt om de trodde de hadde gjort det riktig. Og det viste seg, det var at spesielt den halvdelen av deltakerne som fikk dårligst resultater, de trodde at de gjorde det omtrent som gjennomsnittet, og til dels litt over gjennomsnittet. Det svarte de både før de gjennomførte oppgaven og etter at de hadde gjennomført oppgaven. Det vil si at de forsto ikke at dette var en utfordrende oppgave for dem. Og det er i skoleundervisningssammenheng et problem. Hvis du ikke vet hva du kan og hva du ikke kan, så vet du ikke hva du trenger å jobbe mer med.